Ok, nå har vi den her. Hva faen det? Ok. What's in the fucking box? Det stemmer, folkens. Jeg gikk amok. Jeg gikk totalt amok. Og jeg endte opp med å kjøpe 15 fotballdrakter til en verdi av over 10 000 kroner. Yep. Til de som ikke vet det, mitt navn er Sandra Stodale, og jeg er en fotballfanatiker, en fotballidiot, en fotballfan, og ikke minst en stor beundrer av en fantastisk, fantastisk fotballdrakt. Dette er ekte fotballdrakter, og jeg tenkte at hvis jeg først skal kjøpe én, hvorfor ikke kjøpe 15? Det jeg håper på at jeg er inne i en av de boksene her, er i hvert fall en Arsenal-drakt, og en som jeg har siklet på lenge. Tada! Det er banandrakten fra 80-tallet. Dulle, du har den jo her. Det er jo drakta. Til en viss grad. Det er en billig kopi fra Asia. Og akkurat det, det synes jeg er litt trist. Altså, ingenting der. Så om jeg skal ytre et ønske, så er det basically den drakta her. Jeg har lyst på den i originalversjonen. Men fucking hell! Vi har 15 forsøk her. Det må jeg kunne lykkes. Så legge deg like på videoen, abonner, og ja, vi kjører på med første. Jeg har også ikke ekskludert muligheten for å få Tottenham i de draktene her, så det kan fort skje. Ok. Altså, vanligvis ville man gått for den der, men jeg vil ha den her. Takk. Jeg viser først drakta til dere. Mulig at det er en lapp her. Nå sier man at det er en lapp her. Det er ikke en lapp til deg. Det står et spørsmålstegn. Altså, det er som at de snakker dullespråket. I love me some question mark. Du må jo kjenne etter hvordan typen... Åh, det er det gøy! Det er veldig gøy! En del av meg har lyst til å si Tyskland. So that was a fucking lie. Hva i alle dager er det her? 3, 2, 1, bam! Oi! Oi! Altså, denne her var forbanna fet. Club de football Pachuca is a Mexican professional. Hvorfor begynner jeg med sånn meksikar? Morsom drakt som jeg aldri hadde endt om å kjøpe. Jeg koser meg. Nå tror jeg faktisk at vi får vintage fra Europa. Oversakelig fordi det er det jeg har lyst på, så da håper jeg på det også. Hvor er logoen? Hallo? Jeg tror den bare har en logo. Dette er umulig. Den har ikke krage. Dette kan faktisk være banandrakta. Mission failed. 3, 2, 1, bam! Hva faen er det her? Hæ? Er det her et ekte fotballag? 11 lights? Nei, det her er ikke noe... Det her er ikke fotballag. USL? Hvor er vi da? Hva er det her? Det er Las Vegas, for faen! Las Vegas Lights FC. The team made its debut in 2018. Det er en klubb som ble stiftet for 4 år siden. The team's players are rewarded with casino chips for regular season home wins with 3 or more goals. The owner stated that he wanted his team to be a fast, fun soccer party. Så det er basically fotballens svar på hangover, det greiene her. Fy, jæklig laggøy. Jeg koser meg så mye. Ok, grunnen til at jeg reagerer på den måten her nå, er fordi den her, det her er kvalitet, altså. Fucking lie. Jeg tror jeg får gås ut. Åh, fy, er det Barcelona-logoen? 3, 2, 1, bam! Den her har jeg sett på FIFA. You're fucking lying. Åh, ok, første gangen jeg er litt skuffet, faktisk, fordi jeg trodde at det her var en psykodrakt, men... Jeg trodde det her var en psykodrakt, men det er jo bare sponsorer. Det var fett at de fikk alt ensfarga. Persutan, Sepak Bola, Indonesia, ja! The club colors are officially blue and white. Det er mening. Den er ikke støgg, men det er ikke noe wow-effekt. Ok, vi turer videre. Oi, da vet du, vi er tilbake igjen, og i studio, hvor jeg vanligvis arbeider her. Gjest er på Splay-kontoret. Tilfeldigvis så kom den her ut på andre siden. Jeg vet ikke hva som skjedde, men min egen fotballdrakt, jeg mener at den her er fullverdig. Den hadde hatt plass i en mystery box av de her. Fremdeles noen til overs, så sjekk ut randulle.no. Gå opp til den linken der, og sjekk det ut. På Dulle-kanalen min så kommer vi til å kjøre giveaways, live unboxings,
og videoer rundt de andre. Det er alltid like mystisk med det spørsmålstegnet her, og jeg er alltid like spent når jeg river den opp. Kan ikke se hva som ligger oppi her. Ok, nå har vi den her. Håper at det er riktig vei. Jeg får litt sånn treningsdrakt vibe over den allerede. Det er en fotballdrakt foran meg i hvert fall, og jeg har ingenting å gå på. What's that smell? Vi skal sørover. Spania. Jeg går for Spania. Aner ikke hva. Grabbarna Grus FC. 3, 2, 1. Ok, jo, ok, den her er fet. Nå stoppet hjernen min helt opp. Den her er fet. Men jeg hater at det ikke broderer. Hvorfor? Altså, det ser umiddelbart litt mer uproft ut. Jeg elsker brodering, og av den grunn, ikke innertier, men herregud, den er fet da. Få opp noe brodering, hæ? Det synes jeg. Den kler berigelig, ja. Ok. Da har vi nummer 1 ute. Vi går videre til nummer 2. Begynner å kjenne på at vi kanskje ikke fått akkurat det vi har i forhold til det jeg har brukt. I'm never gonna financially recover from this. Men, som alltid, så har vi en ny spørsmålstegn. Det er litt sånn som Mario nå. Jeg kan bare dunk, og så popper ut en drakt. Akkurat der, for eksempel, der popper ut en ny igjen. Ok. Overgiret av å kjenne en logo som du har puttet litt kjærlighet i. Fordi de skikkelig draktene, det her er som en walkout på FIFA. Den drakta her, sier jeg, og så er det sikkert stengt som juling. Åh, nå er jeg spent. Det her er walkout, faktisk. Den her går sakte. Åh, det er walkout! Yes! Nå har jeg veldig lyst til å si Barcelona. No! Åh! Jo. Please, no! Det her er Barcelona. No! Det der er Barcelona sin logo. Hoffenheim! You are fired. Ok, og den drakta her er fet også. Åh, den er clean! Merker du hvor gira jeg blir? Jeg blir veldig gira. Her har du detaljene. Det ser ut som kaffesøl nesten. Fordi den er ikke helhvit. Jeg er rimelig sikker på at det var den sesongen her som Reece Nelson var på utlån der. Nice. Ja, overtenning, så vi skal ta to til i hvert fall. Ja, en i large, en i medium, fra hver side. Ja, baby! Det jeg skal rundt neste er å spre litt kjærleik. Jeg skal ringe en av mine beste kompiser, Sebastian Krosli. Så skal han få den her, og man gjetter hvilket kontinent den kommer fra. Hvis du klarer å gjette hvilket kontinent den drakta her kommer fra, så skal du få opp. Si hei! Hallo! Det er Europa. Nå er det Europa, ja. Oi! Hvis du gjetter riktig klubb også, så skal jeg vippe for deg 1000 kroner. Det er Milan. Det er Milan, ja. Ok. Hvis du får en retro-drakt fra Milan, pluss 1000 kroner. Oi! Det er Valencia. Ja, du treffer jo. Altså, Valencia, en stor klubb. Noe som Seb nå vet. Han er Valencia-supporter. Vi kan se for oss det her. Lige måte, peace. Clean drakt, og det skal leveres til Sebastian. Gratulerer, bro. Gratulerer. Jeg elsker deg. Ok, the last two. Bam! Jeg har lyst til å gå for de der Vitória. De i Portugal. Det hadde vært en fet drakt. Fordi de har kaksete stil, og de pleier å være litt sånn glamorøse. Så til ære for Quaresma. De har krav og... Ja. Vi går for Vitória. Wow! Hva er det her for noe? Ok, der er en England-krage, men FC Pro Vercelli er vi i Italia. 1892, en italiensk badge bak. Oi, sann! Se på den logoen der, en liten løve på topp. Det klinger ingen bjeller. Jeg tror ikke klubben er på FIFA, og av den grunn er jeg helt clueless. Altså, jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg fikk litt sånn der e-sport-vibe over både logo og ikke minst sponsor. Nei, jeg får ikke opp nå, altså. Men herregud for en drakt. Det der er utvilsomt min favoritt. Å, er dere spente? Jeg er spente på deres vei nå. Oi. Vi må ta en glass med. Glass med slurk med vann. Damn! Ok, vi har Big Board avsluttet det hele. Hvis dere klarer å avsløre det på den her, så er jeg imponert. Men det er et ganske godt hint. Jeg gir et annet hint. Tyrker skårer fra midtebanen mot Borussia Dortmund. Hamburg! Den er jo stilren. Den er
Det er noen notater her, så det er bare å besøke de om dere har lyst til å finne en hemmelighet eller noe. Så det kommer hjem til en av dere. Legg inn en like og abonner. Utenom det så håper jeg dere har kost dere med denne videoen. Jeg har fremdeles noen bokser hjemme. Kommer til å åpne de, men i dag skal vi åpne 10 stykker av de. Kommer til å kjøre content rundt det på Dulle-kanalen nå, så sjekk det ut. Abonner der også, og måtte den beste vinne. Peace!